Takk, president. Til representanten Hoksrud så trodde jeg at representanten Hoksrud var med på Høyres syn og innstilling til det jeg kaller for ille hurtige tog på 250 km i timen. Det holder det. Og der vi vel i samme bås, så jeg tror vi tar de opp av skuffen med en gang. President, jeg har lyst til å gi honnør til interpellanten. Det et viktig spørsmål som interpellanten reiser. Og Møre og Romsdal et viktig, det et sentralt næringsområde i Norge med stor verdiskapning for hele landet. Og jeg enig med representanten Hoksrud i at vi kunne hatt slike drøftinger for 18 fylker. Men la meg snu på det på en annen måte, fordi det viktig for hele landet at det legges til rette for god infrastruktur i Møre og Romsdal. Det der politikken opp til eksamen. Det der næringslivet og velferdsøkningen skal skje, på samme måte som i øvrige 17 fylker. Og det også viktig at man har lagd en plan, en regional transportplan for Midt-Norge, fordi det vil danne grunnlaget for de prioriteringene som regionen sender inn som sitt i forhold til nasjonal transportplan. Og det helt nødvendig at de 3 fylkene som innbefattes i den regionale transportplan, omforent om løsningene. Ålesund havn sentral for eksport, særlig sjøveien. Og Møre og Romsdal altså det 3. største eksportfylket som vi har i vårt land. Og jeg oppfatter at initiativ fra Møre og Romsdal og engasjementet i det fylket ikke handler om at man skal være noe til erstatning eller i stedet for, men at Ålesund havn nettopp ikke skal være den erstatningen eller i stedet for, men at man nødt til å se på også havnestrukturen og viktigheten av at sjøveien fungerer i området Møre og Romsdal, og da med utgangspunkt i Ålesund, og ikke det at man ikke unner at Trondheim skal være et knutepunkt. Og jeg har lyst til å minne om at regjeringen nå inne i sitt 7. år. Men det går altså feil vei. Det går altså slik at det mer fra sjø til vei enn det fra vei til kjøl og bane. Og alle gode målsettinger som tverrpolitiske og tverrfaglige, de vel og bra, men det går altså feil vei. Godt dokumentert, dessverre. Og det slik at regjeringen har et samlet ansvar for infrastrukturen, og det å legge til rette for en hensiktsmessig og en helhetlig infrastruktur og logistikk. Og når jeg bruker begrepet regjeringen, så det rett og slett fordi jeg forventer at det regjeringen og ikke den enkelte statsråd. Fordi innenfor transportområdet så dette fordelt på 3 statsråder, president, og med særlig effekt for den 4. næringsministeren. Raumabanen viktig i Møre og Romsdal. Men det slik at kundene svikter, og jeg må si at jeg ser med forventning og glede frem til de signalene som statsråden gir om å satse mer på Raumabanen, både for næring generelt, men også for turisme spesielt. Og i generasjonsperspektivet så må det med respekt å melde, president, være lov å si at det kan ikke være særlig ille artig å arve noe så nedslitt. Og det stort behov, ikke bare på Raumabanen, men generelt innenfor norsk jernbane, selv om det positive utviklingstrekk, så henger vi altså betydelig etter. Og det positivt, som sagt, at regjeringen nå gjør tiltak for Raumabanen. Det også et generelt etterslep på veiene. Det fylkeskommunen som den største veieieren i Møre og Romsdal, for å ta utgangspunkt i interpellantens eget fylke. Og komiteen har reist fra fylke til fylke, og vi møter milliardetterslep i alle fylkene på etterslep vedlikehold på fylkesveiene. Og jeg minner om at vi og Høyre i våre alternative budsjett faktisk har økt det tilskuddet som vi ønsket å gi til fylkeskommunene, nettopp for å kunne henge med på etterslepet. Så har jeg lyst til også å gi honnør til Møre og Romsdal og de øvrige 2 fylkeskommunene for at man har lagd en regional transportplan som angir prioriteringer. Vel kan det være diskusjoner, men det en start på det å omforene seg og se helhetlig på hva som de viktigste utfordringene, både på vei, jernbane, kjøl, luftfart og elektronisk kommunikasjon. Og da får man også på den måten frem en helhetlig prioritering fra fylkeskommunene.
Det er viktig med langsiktig planlegging, med helhetlig finansiering og gjerne med alternative former for finansiering. Det utfordres regjeringen på.